Prosent av undertallene har de kommet seg unna uten baklengsmål. I går skåret Lørenskog en gang i overtall. 3-2 målet til Simen Nilsen. Nilsen med pøkken der. Og der har vi skåring igjen. Det Eirik Lavik som styrer inn den pøkken fra Simen Nilsen. 1-0 til hjemmelaget. Se om vi lykkes med noen reprise her. Nilsen her legger bare en lav pøkk. Den går rett på kølleblad til Eirik Lavik. 1-0 til hjemmelaget. Det tok bare 12 sekunder av overtallet det. Dette har utvist det 12 sekunder. Flott detalj. Der det 1-1. Det glimrende spill av Josse Remø som finner Philip Aumann. Han gjør ingen feil alene med Julian Nylén og sørger for balanse i regnskapet her i Lørenskog ishall. Se her, 3-2 spill. Remø til Aumann. Glimrende avslutning opp til venstre for Julian Nylén. Og vi like langt. Det Aumanns fjerde mål. 17. målpoeng denne sesongen. Geir Jensen tar over. Spillefri Lavik. Står du og setter den andre da? Det gjør Eirik Lavik. Glimrende passning fra Erik Beier Jensen. Lørenskog tilbake igjen i føringa. Lavik dundrer inn sin sjuende på sesongen, og den kan vi se her. Se på Jensen. Flott passning til Lavik. Avslutninga sikker. Eller den i hvert fall god nok til å overliste Mats Smedsrud. Skal vel ikke akkurat si at det var NHL-nivå på de greiene der, men kameramannen prøver å gi meg noen beskjed her, og jeg prøver å filme kampen. Nå kameramannen tilbake, så nå kommer dere til å få mye bedre filming. Og der har vi 3-1 til Lørenskog. Stian Utøkleiv som gir romerikingene 3-1 med 2.28 igjen av perioden. Nilsen, Berg på blå, kan direkte skulle komme. Det gjør han, det beinhardt. Det 4-1 til Lørenskog. Det vel mulig at det også en styring der. Det kanskje Elias Hult som da får æren av å sette inn Lørenskogs fjerde. Informasjon Lørenskog. Simen Nilsen til Utaklag har et godt skudd. Ja, det var ikke et godt skudd, men det var godt nok. Setter Mats Smedsrud helt ut av posisjon der Stian Utaklag ser ut som om han treffer en kølle i forbindelse med skuddavviklinga. Det betyr 5-1 til Lørenskog. Ser ni igjen her. Utaklag. En merkelig situasjon. I hvert fall Mats Smedsrud satt helt ut av posisjon. Posisjonen inne som løper. Der kommer Olsen alene med Nylén. Det en utvisning. Det vel også et straffeslag. Ikke noe å si på det. Zuccarello som hekter opp Ole Olsen. Se, løperen kommer alene med keeper. Zuccarello først. Det vel også Olsen som skal ta den. Julian Nylén, Ole Løvasvåg Olsen, 22 år mot like gamle Julian Nylén. Og veldig elegant utført av Ole Løvasvåg Olsen. Om vi hadde hatt ei pølsebu i Lørenskog ishall, så hadde Julian Nylén vært der nå. Se på reprisen her. Det jo nesten Peter Forsberg-nivå på det Ole Olsen foretar seg der.
Rett ut til slottet til Skjervold. Der har vi 6-2. Glimrende overblikk der av vel Fabian Zuccarello som finner rekkekompis Kristoffer Skjervold som setter inn sitt første Lørenskog sjette. I fotball så det 45 grader ut i ishockey, ut i slottet. 6-2 til roperikingene. Haugesund slitne. Ikke veldig uforståelig heller det, med tanke på å få spilleren her nå. Simen Nilsen, neste mann som setter pucken i mål. Sklir inn fra skrå vinkel, vipper den opp i nettaket. Lørenskogs poengkonges første mål i dag. Da har vi 7-2 til vertene. Se, Nilsen drar seg bare inn og opp i nettaket. Tanger Larsen har ikke kontroll på den, men vinner den tilbake igjen. Beier Jensen forsøker seg på Sorro. Det der jo helt fantastisk gjort av Erik Beier Jensen. Den verdt både inngangspengene og hovedrollen i neste Sorro-film for Asker-gutten. Se der, dra pucken opp på blad og bare vipper den inn forbi Mats Smedsrud. Kunst